Hei, hei. Men da ville du bli litt lysere? Ja, mye lysere. Mye lysere? Ja. Du får puste. Jeg får puste. Ja, det er bra. Bare fordi jeg er kjendis. Nei, ikke da. De gjør det her med alle. Spennende å se. Ja. Blir så fin av det. Forandring fryder, er det ikke sånn du ser? Jo. Jo. Jeg skal bytte image for hvordan jeg ser ut, for å skape litt mer oppmerksomhet rundt den musikken jeg skal slippe. Det image jeg har akkurat nå, det er litt mer sånn fjollete og barnslig. Jeg er jo litt tullet, altså, men jeg er jo ikke bare en tullebok. Jeg skal redesigne hvordan kanalen ser ut, ja. Det skal jeg. Og profilbilder og så videre. Ganske mye også. Jeg skjønner ikke hvorfor du skulle ta papir her. Er det bare fordi jeg skal se dum ut? Ser det bra ut? Det ser bra ut. Okay. Ser du om det visner og sånn også? Mm. Okay. Da har det sånn stopp med en gang, ikke sant? Nei, hva sa du nå? Hvis det visner? Nei, det gjør det ikke. Nei, ok. Jeg synes du sa, ser du om det lysner? Å, ja. Nei, nei, nei. Oi, nå ser jeg det. Det blir... jeg ser det selv. Å, herregud. Jeg skal bare peke på den du... Vi tar den blå blomsten. Holy shit! Da blir jo de kaldere også når jeg tar i den skillen. Det blir jo dritkult! Dæven! Bra ned. Ja. Jeg ser ondere ut. Du ser ondere ut? Ja. Men det går greit. Ja, vi ser ond ut. Jeg ville alltid bli artist, men jeg tok det aldri seriøst som noe som faktisk kunne skje. Fordi foreldrene mine var veldig sånn det jeg måtte studere. Liksom. Eller, det var ikke sånn de tvang meg til å gjøre det på ingen måte, men det var jo liksom det alle gjorde på en måte. Søskene mine gjorde det, mamma og pappa hadde gjort det. Så jeg følte jo liksom veldig press på følge den veien. Jeg ville det, var veldig på at jeg skulle gjøre det bra på skolen. Da. Så da virket jo det som det. Ja, det er det jeg skal gjøre. Men jeg vil jo innerst inne bare drive med musikk. Ja! Holy shit! Det ble fett, da! Oh my god! Åh, jeg er så fornøyd. Ja, det var ikke sikkert. Nei? Ja. Ok, ja, den, jeg tror ikke jeg skal beholde den. Det er litt mye. Ja, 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 men jeg skal ikke beholde den øredoppen der. Det skal jeg ikke. Det nå ser jeg ut som en popstjerne fra 2010. Holy shit. Og den var verre. Ja, ja. Holy shit. Oh. Tusen takk. Jeg kan klemme, jeg. Jeg ble så fornøyd. Tusen takk. Ha det hyggelig. Jeg er ganske sikker på at folk kommer til å ha en meltdown eller et eller annet sånt. Jeg bryr meg ikke om hva folk tenker.